får vi noe pause. Åh, det setter svang, det setter svang. Det er så deilig å kjøre bil her, altså. Sånn seriøst, liksom. Det er så deilig å kjøre bil her. Kom igjen nå. Kjør på, kjør på. Let's freaking go, hæ? Jeg ønsker deg varmt hjertelig velkommen til en ny episode med Forza Horizon 5. Mitt navn er Fredrik El Norvin, og det er som alltid utrolig, utrolig hyggelig å se deg. I dag skal vi ta oss og gjøre to veldig spennende ting, veldig morsomme ting, og det er en, selvfølgelig, kjør Porsche Taycan. Nummer to, kjøp vårt første hus i dette spillet her. Men før vi tar hoppet in-game, så har jeg en stor utfordring til deg. Klarer vi å nå 500 tommel opp, så har jeg seriøst blitt overlykkelig. Følg med også på Instagram og Snapchat, linka under beskrivelsen. Let's freaking go! Så da har vi kommet oss inn game, folkens, og ser man det? Ser man virkelig det? Nå begynner det faktisk å bli natt her også, og det er faktisk... Det er en vibe, jeg kan det ikke. Det å kjøre rundt omkring på spillet her på natta, det er seriøst en vibe uten like. Men fy flate, hvor mye jeg gleder meg til å kjøre i gang dere her, og bare kjøre Porsche Taycan. Altså, dere har så sinnssykt mye å glede dere til når dere ser videoen her. Så da tenker vi bare å kjøre på, få den opp i fart her. Hører han ikke heller, vet du. Helt syk bil. Dette er seriøst en helt vild bil. Altså, det er nesten ikke morsomt heller på hvor vild dette bilet her er. Jeg er litt usikker egentlig på hvordan veivalget som er tatt her nå. Vi har cirka en halv mil til destinasjonen på der vi skal. Nå begynner det å bli faktisk veldig mørkt også. Det er ikke så veldig bra med lys akkurat på veien her, men... Som dere ser, der har vi også Horizon Festival. Som dere ser, jeg ser litt utenfor veien nå. Det er egentlig ganske greit også. Vi prøver å kjøre litt offroad med dette bilet her også. Hvis jeg kan ta oss, så skal vi se at det er vel ikke sikkert noe. Jo da, vi kan gjøre det, vet du. Vi kan kjøre, kjør på. Det er satisfying. Dette er satisfying. Det er satisfying, det der. Dette er så satisfying. Det er deilig, ass. Ja, det er seriøst, det er deilig. Å, fy flate. Å, ok, vet du, vi kjører bare herfra, vi. Vi gidder ikke. Nei, vi gidder ikke. Vi kjører bare herfra. Orker dere jævla svingene, idiotiske svingene. Fy flate, glem det. Vi skal til huset, vi skal ta oss kjøpe første huset her nå. Ja, vi orker ikke sånne drittsvingene som dere er. Det skjer ikke, ass. Så jeg må virkelig si at dette er så vanvittig nydelig. Altså, alt på hvordan lyssettingen, alt på en måte på hvordan alt sammen er gjort, altså det er helt utrolig. Altså, helt, altså, det er virkelig. Ja, det er så nydelig. Ok, vi skal da også møte Rami at the house in Møllege. Jeg vet ikke om vi tar oss ut av det. Casabella, som tydeligvis... Ja, det er jo italiensk. Casabella. Ja, ja. Greit. Altså, bare å kjøre på og se på hva Rami har å si. Kanskje han har noe spennende å si. I don't really know. Vi får se. Så, Rami. Altså, show up, eh? Plutselig blir dag hjemme, vet du. Nice. But this is more than just my house is your house, my friend. Ja, det... Nei, ja, ja, ja. Det er jo guttekollektiv her, jo. Guttestemning, ja? Nei, det var faktisk... Ok, det var faktisk introen på spillet her. Ok, vi har kommet oss så langt. Jeg har spilt liksom en times tid, og... Nei, jeg har ikke spilt en times tid. Jeg har spilt kanskje 3 timer av å spille her. Men... Der i alle fall fikk vi introen. Og vi fikk også logoen, som sier at det her liksom starten på det spillet. Første huset. Chill. Fett. Kult. Alright. We leave as soon as you're ready. Vi har vårt navn, som er da Dragon, selvfølgelig, for at det er Norwind. Northwind the Dragon. Customer Charter, vi kan gjøre det der. Vi har garasjen vår her nå. Buy and sell, car collection, yalla yalla. Ok, men hva blir objektivet nå? Wow! We're ready for the next stage of the Horizon Adventure. Alright, det her fett. Remember, it's marked out potential outposts to expand to, and new events... Ah, for real? Det her fett. The choice is yours. Where should we go first? The choice is yours. Where should we go first? Let's head to the beach. Main stage, road racing. Nei, sykke dit. Ramiro. Hold kjeft da. Nei! Jeg skulle ikke dit. Jeg skulle tilbake. Får vi noe på audio. Åh, det er satisfying, det er satisfying. Det er så deilig å kjøre bil her, altså. Sånn særlig, liksom. Det er så deilig å kjøre bil her. Kom igjen nå, kjør på, kjør på. Let's freaking go, hæ? Der, ja. Det er ganske deilig egentlig også å ha... Altså, jeg skulte også i E6-en her, jeg tatt meg for huset, men å ha motorvei her, da. Low string bad myth, yes, selvfølgelig. Altså, jeg skal si en ting til deg, folkens. No cap, Forza Horizon 5, fantastisk bra spill, men fy flate, jeg har aldri vært borti et spill som har så mye bugs. Jeg har aldri vært borti et spill som har sånne bugs som det spillet her. Altså, jeg kødde ikke. Det er veldig mye bugs. Plutselig stopper biler, og så er vi tilbake på 0-20-time igjen. Veldig trenel. Plutselig så får jeg sånn disconnect fra serveren. Tydeligvis.
For jeg visste, altså det går helt fint å spille alene nå. Det null stress liksom, men det greit å ha folk her også. Men ja, det sier man spille alene, eller? Hva kan du si? Skal vi se hvor skal vi da? Vi skal rett inn her da. Altså det begynner med morangrene, vet du. Det er på morangene her, vet du. Det skjer jo ikke. At du våkner, nei. Alright, 200 km i timen. Jeg tror ikke vi trenger akkurat å holde 200 km i timen akkurat her da, her. Men det tror jeg ikke. Men hvor er egentlig vi skal her da? Her kan vi bare se om jeg mister bilen nå. Jeg har en kilometer igjen, alright. Nice. Veldig, veldig nice. Thulium Expedition, på hva enn det er i alle fall. Jeg har virkelig ingen annen på hva i svarte steder er Thulium Expedition. Vi får se. Solo, let's go. Jeg vet ikke på hva jeg har å forvente, men vi får se. Do you read me? Nei. Du får klare deg selv. Klare deg selv. Gidde ikke. Du får klare deg selv. Beklager. Du får klare deg selv. Glem det. Altså, det her er jo ikke en bil som skal kjøres på veien da. Du kan få alle lager kjøre på veien da. Ja, se her da. Ah, det er sjukt da. Se på lyssetting her. Se på lyssetting her. Altså, det er det jeg sier for ganske. Det er det jeg sier for ganske. Det spillet her er jo en vibe. Det er jo en mood å spille det spillet her. Det er... Det er nydelig, ass. Det er nydelig. Ja, det, ja, men altså, for real altså, jeg kødder ikke. Det er jo vanvittig. Altså, jeg digger jo det spillet her. Se på det skyene da. Se på hvordan lyssettinga generelt, liksom. At de har klart å... Nei, vet du. Vær og lyssetting har alt på siden av spill. Nå, seriøst. Man kan få en dritbil til å skinne fantastisk. Bare bare etter de setter, ass. Her da, er du tilbake i duo nå igjen? Den var ikke rett fra meg i sted, hæ? Men kan jeg begynne å kjøre litt offroad, eller? Jeg har ikke lyst til å kjøre på vei igjen. Gidder ikke dere her. Kom igjen nå. Nei, kom igjen nå. Kjører på. Hvorfor skal jeg kjøre på veien egentlig med denne bilen her? Ja, så her da. Det er en skikkelig offroad-bugger her. Jeg er med fortsatt. Send det på flere. Alright. Ikke dumt. Ikke dumt. Ikke dumt i hele tatt. Se her da. Dette er jo veldig spennende. Dette er jo veldig, veldig, veldig spennende. Artig start. Artig start. Veldig, veldig artig start. Dette digger jeg. Veldig, veldig artig start. Found somewhere to put the beacon. Alright. Photograph. Åja, nå har vi jo Find Ramiro Land in. Photograph the Golden Statue. Alright. Vi har litt annet. Vi har litt shit to do, sier jeg. Alright. The Jade Statue. Find the location for Horizon Rubicon. Ok. Åh, jeg kunne du det. Skal vi se. Kan sette opp her da, eller hva her er for noe liksom. Horizon World Radio Beacon, alright. Setter vi i alle fall den. Setter vi den her. Hvis vi får noe sånn. Åh, vi får kutt. Åh, nice. Vi får se det skuttet sin nå. Kult, kult, kult. Får vi en ny radiokanal nå. La viva la Mexico! Hombre, bailando! Nice! Ok, folkens, følg meg nå, følg meg nå. Det må være sykt, det her tror jeg må være jævlig sykt. Hvis jeg klarer, å spille da. Du da, hvor er det her så? Whee! New barn find rumor. Rise, reset top center running. Jeg skal photograph the golden statue, så det må jeg ta og finne. Det må jo være, skal vi se, exit. Det er jo ikke exit jeg skal ta og gjøre da. Nei, det var ikke det jeg skulle ta seg i dag. Jeg skulle ta altså fotograf Golden Statuen. Alright, jeg visste ikke at du kunne gjøre det. At det liksom... Ja, uansett. Never mind. Fett. Let's go. Wow. Shit. Into the eye of the storm. Alright. Spennende med historiebasert også, selv om det er bilspill, liksom. Det synes jeg er veldig kult. Se på det her, da. Se på det uværet her. Det er helt vilt. Det er jo helt vilt. Hvor skal vi være nå da? Skal vi bare rett frem, eller? Ja, skal vi bare rett frem, så de ikke krasjer etter her nå. Så går det veldig fint. Nice, nå er vi her, vet du. Nå er vi her. Fett! Kom igjen nå. Det er det jeg sier. Litt av en action. Litt av en uvær. Stykt uvær. Godt musikk. Episk musikk. Artig story. Fett bil. Morsom å kjøre litt offroad da, for det for en gang skyld. Men feeling i alle fall da.
allerede her nå er så sinnssykt mye bedre enn det det på Forza Horizon 4, ass. Alright. Klarer dere her? Jaha, om jeg klarer det. Om jeg klarer det. Det har blitt litt enn bedre, ikke sant, siste gang. Litt enn jeg. Var ikke vi her i stedet, da? Nei, mulig. Jeg vet ikke. Fullt min at vi ikke var der. Kult. Så da, rett opp til skogen. Finne inn og være på skikkelig expedition. Finne statua. Og du er rett ned på stranda her. Det er opp. Kult, kult, kult. Det er skikkelig episk historie, ass. Skikkelig episk. You made it! No thanks to Ramiro, no? For en, ja, ok, den der overgangen er litt da. Den overgangen er litt da, det var fett. Det var morsom. Det var kult. Welcome to Horizon Apex. Horizon Apex. Her er sikkert muligheter, det er sånn garasje for mye offroad-biler, det er sikkert her da. Eller mulighet kanskje å oppgradere offroad-bilerne. Jeg vet ikke, om det er bare sånn at det er forskjellige garasjer til sånn en garasje for sportsbil, en garasje for offroad, en garasje for kanskje snøpartiet, altså. Jeg vet ikke, for rally jo, for eksempel. Jeg vil si tusen takk for sånn videoen her. Hvis likte den, så gjerne legge en stor tommel opp videoen. Til gjerne legge en kommentar under i kommentarfeltet på hva du syns. Hva syns du om Porsche Taycan i Forza Horizon 5? Hva er din favorittbil? Abonner på kanalen hvis du allerede ikke har gjort det. Følg meg på Instagram, følg meg på Snapchat. Linket i beskrivelsen. Join Discord-serveren min. Takk skal vi veldig snart igjen med en ny video. Alright, ha det godt.